000 fotballspillere på Norwegian. 15 000 av de, de jenter. Du vakker I den. Takk. Har du purt deg, eller? Det en teknikk. Har du vært på ordentlig? Hadde du purt deg, da? Det vet jeg ikke. Du homo? Nei. Hva faen du holder på med? Du vet at jeg har kjæreste, ikke sant? Ja, det vet jeg. Det er så vanskelig. Ikke så veldig vanskelig, ja. Kanskje ut av den verste årligen. Hva faen det som feil er? Hva foreslår du pakker som en dritt når du kommer tilbake til Sverige? Jævla Judas! Hva faen har du på deg? Har du ikke sett en One Piece før, eller? Et sip. Så var det.